Så for oppgave 6 så har jeg laget et nytt ark, og så har jeg gitt en navn med å dobbeltklikke her nede, kalt oppgave 6. Så oppgave 6a, den spør om variasjonsbredden til datamaterialet er 29 cm. Hva betyr dette? Så vi har en klasse som vi har målt høyden på, så har vi tallene her oppe. Så variasjonsbredden, det betyr hvor stor avstand det er mellom størst og minst. Altså kan man skrive at det betyr hvor mye total variasjon det er i datamaterialet. Eller sagt med andre ord da, den høyeste er 29 cm høyere enn den laveste i klassen. Så oppgave B. Der skal vi regne ut gjennomsnittet og standardavviket i datamaterialet, så da må vi skrive inn alt dataen, så la oss gjøre det. Så et triks er det at vi trykker på raden, og så skriver vi inn 162, og når vi da trykker enter, da, så får vi neste. Eventuelt så kan man skrive inn 162 og trykke på tab, så tab er den knappen som er til venstre for Q på tastaturet. Og da får vi, bruker vi samme oppsett som vi har i oppgaven. Slik. La meg bare ta vinduet litt større så vi ser alle dataen. Slik. Så jeg jukser litt og fylte inn andre linjer. Så for å regne ut gjennomsnittet, så har vi en formel for det i Excel. Så den heter lik gjennomsnitt. Så kan vi bruke tab for å fullføre kommandoen. Så merker vi området her slik. Så da har vi fått området fra A9, altså A9, til J10. Og J er der, og 10 er nede i hjørnet der. Så da regner han ut helt, så det er 172,85. Og så skal vi regne ut standardavviket. Og kommando for standardavviket, det er stdav.p. Og så velger vi området like som vi gjør over. Og nå ser du at vi har litt mange siffer her, så det kan være fint også å gjemme noen antall siffer. Så for eksempel oppgi det i centimeter, komma og litt da. Så det vil si millimeter eller bare i centimeter. Så oppgave C. Så en klasse 3SD har gjennomsnittshøyden 170 og standardavviket 5 cm. Hva kan vi si om høyden til elevene i de to klassene 3BB og 3SD? Så når vi har gjennomsnittet og standardavviket til begge klassene, så kan vi si noe om hvor høy det er totalt og gjennomsnittlig da. Så 3SD er gjennomsnittlig kortere, så de er 170, mens her hadde vi 173. Og så har vi standardavviket 5, mens her har vi standardavviket 9. Så vi kan si det at 3SD er gjennomsnittlig lavere, altså er totalhøyden mindre om de er like mange elever. Og 3SD varierer mindre i høyden. Så det er det vi kan si om det materialet.